First and foremost, I want to say thank you, Toda Rabba, for having us as your guests here. Først av alt så vil jeg si tusen hjertelig takk for at dere har tatt imot oss som gjester her. The only thing we know how to say is takk for maten, so Takk for maten. so they've been fitting us really well. Så dere har gitt oss rikelig mat. So my name is Ido, and this is my friend Efrat. We're gonna share our personal stories with you. Mitt navn Ido, og hun heter Efra. Og vi skal dele vår personlige historie med dere. And then after us telling you our stories, we would open it up for you to ask questions about us and Israel. Og etter at vi har fortalt vår historie, så åpner vi opp for at du kan stille spørsmål både om oss og om Israel. So I'm gonna start. As I said, my name is Ido Cohen. Som sa, mitt navn Idor Cohen. Cohen was, there was a tribe with the Cohens and the Levites. They were the ones who would work in the old temple at all time. Det var en stamme av Cohen som jobbet i det gamle tempelet. So they were the VIP people, so I'm a VIP person. Det var VIP, altså veldig viktige personer. Kinda, yeah. And I'm originally from Haifa. Og opprinnelig fra Haifa. Haifa, as you know, is in the northern side of Israel. Som du vet, så ligger det oppe på nordsiden av Israel. About an hour away from Tel Aviv. Cirka en times kjøring fra Tel Aviv. Now, Haifa is a city of coexistence. Og Haifa, det en by med sameksistens. You have Christians, you have Muslims, you have Jews, all living together. Du har kristne, du har muslimer, du har jøder som bor sammen i samme by. And growing up in Haifa, I was very much influenced by growing up with a surrounding like that. Ja, og ved å vokse opp i Haifa, så har jeg blitt påvirket av disse omgivelsene. Now you look at me and you think he speaks with a little American accent. Og når du ser på han, så tenker du at ja, han snakker med litt amerikansk aksent. And he's blonde and his eyes are green. Han blond med grønne øyne. So in Israel, people never think I'm an Israeli. Så i Israel så tror ikke folk at jeg en israeler. Even when I went to school for first grade, Til og med da jeg gikk på skolen, første klassen, my homeroom teacher was told that there is a Danish kid in our class. så sa læreren at det en dansk gutt i klassen vår. And she spoke to me in English for 3 days. Og hun snakket til meg på engelsk i 3 dager. Until my mom told her I don't understand anything. Til mora mi sa hun at jeg forstår ikke engelsk. Yeah. So that was me growing up, and I always felt that in some way I have kind of a way of not being an Israeli. Så dette har vært min barndom, og på en måte har jeg da hatt en følelse av at jeg ikke var helt en israeler. When I was 14, my parents sent me to summer camps around the world. Og da jeg var 14 år gammel, da sendte foreldrene mine meg på sommerleir ulike plasser rundt omkring i verden. And that was the first time that I realized that even though I don't look Israeli, for everyone else, I'm the Israeli. Og da skjønte jeg for første gang at selv om jeg ikke så ut som en israeler, så alle andre så på meg som israeler. Everything that was regarded to Israel, that they wanted to ask about Israel, Alt sammen som dreide seg om Israel, det ville spørre meg om Israel. I had to answer. Og jeg måtte svare. We were there with people from Norway, from China, from Brazil. Enten var folk fra Norge, fra Kina, fra Brasil. And me from Israel. Og jeg fra Israel. And I remember that I was in Belgium. Jeg husker at jeg var i Belgia. And a person comes to introduce himself and he says, Og en person kommer og introduserer seg selv og sier, "Hi, my name is Matthew and I'm from Belgium." hei, mitt navn Matthew, og jeg kommer fra Belgia. So I tell him, "Hi, my name is Ido and I'm from Israel." Hei, mitt navn Idor, og jeg kommer fra Israel. So then he tells me, "Oh, you're from Israel? Å, du fra Israel, sier han. I'm pro-Palestinian." Jeg pro-palestiner. And I told him, "I'm 14. I have no idea what you're talking about." Så måtte jeg si at jeg 14 år gammel, jeg vet ikke hva du snakker om. I really didn't know that this was the way that my country was being looked at. Jeg visste ikke at det var på den måten mitt land ble sett på. Because again, growing up in Haifa, På nytt, å vokse opp i Haifa, everyone lives together. alle sammen lever jo sammen. It's a very peaceful place. En veldig fredfull plass. And I understood that I didn't know everything that I should know. Og jeg skjønte at jeg forstod ikke alt som jeg burde ha forstått. But one thing that I did feel Men en ting som jeg virkelig følte, was a lot of anger. det var masse sinne, vrede. There was a period of time in Israel Det var en periode i Israel between 2001 and 2003 mellom 2001 og 2003 called the Second Intifada. som ble kalt for den andre intifada. The Intifada is a word in Arabic, means the rising. Intifada, det er et arabisk ord som betyr opprør. At that time in Israel, På
På den tiden I Israel you would sit in a restaurant, kunne sitte på en restaurant, go on a bus, eller gå på en buss, see a movie, være på kino, and things will just randomly explode. og plutselig så kunne helt tilfeldig bare eksplodere rundt deg. And I remember that day, it was a Wednesday, Og jeg husker fortsatt en dag, det var en onsdag. that I finished school, Jeg var ferdig på skolen. and I usually walk all the way up to the bus station. Jeg brukte vanligvis å gå hele veien opp til busstorget. It usually takes me about 10 minutes. There's about 100 steps along the Det way. tar meg vanligvis 10 minutter, for det 100 trappetrinn oppover. And I remember seeing my friend, Og jeg husker at jeg så vennene mine. and I asked her, is everything okay? Og jeg spurte henne, alt I orden? And she said, I missed the bus. Og så sa hun, jeg mistet bussen. I also missed that bus. Og jeg mistet også bussen. That bus, after 3 stops from my school, Etter 3 stopp fra skolen vår, exploded eksploderte den. with 5 people from my school. 5 elever fra min klasse, eller fra min skole. I finished school at 2 o'clock. Jeg var ferdig på skolen klokka 2. The bus arrives at 2:12, Bussen kom 12 minutter over 2, and at 2:17 the bus exploded. og 17 minutter over 2 eksploderte bussen. For me, having the guy from Belgium saying I'm For pro-Palestinian, meg, og da har en fyr som sier til meg at jeg en pro-palestiner, all I felt inside was anger alt because jeg følte inni meg, det var bare vrede. of what I've been through. På grunn av det jeg har vært igjennom. But even though I was 14, Men selv om jeg bare var 14 år, I knew I had a choice. så visste jeg at jeg hadde et valg. I can choose to hate, Vel å hate, to generalize, og generalisere, to think that everyone is my enemy, og tenke at alle mine fiender, or I can choose peace. eller jeg kan velge fred. And I don't know why. Jeg vet ikke hvorfor. Maybe it's because of where I was brought up, Haifa, Kanskje det skyldes plassen jeg vokste opp I Haifa. but I chose peace. Men jeg valgte fred. And I understood that that is something that even though I live in a very tough neighborhood, Og jeg forstod at selv om jeg lever I et tøft nabolag, I have to choose peace. så må jeg velge fred. You all know Israel Dere vet alle sammen at Israel, is surrounded by Jordan, Egypt, omgitt av Jordan, Egypt, Syria, Lebanon. Syria, Libanon. The entire neighborhood is very hostile. Hele nabolaget svært fiendtlig. But sometimes they refer to us as Israelis crazy optimistics. Men noen ganger så vi refererer til som gale optimister. Because a lot of people like I do Fordi masse mennesker som meg choose peace. velger fred. When I was 18, I joined the army. Da jeg var 18 år gammel så ble jeg med I militæret. In Israel, boys have to do 3 years of army, Og I Israel så må guttene gjøre 3 år militærtjeneste. and girls have to do 2 years. Og jentene må avtjene 2 år. It's mandatory service. You have to go. Obligatorisk, du nødt til å dra. Because of where we're living. På grunn av den plassen vi bor. I was kind of afraid to go to the army. Jeg var ganske redd for å gå inn I militæret. You know, you cut your hair really short, and I liked my hair long. Du vet, håret ble kuttet veldig kort, jeg likte håret litt I langt. felt I looked better like this and not in uniform. Jeg følte at jeg så bedre ut sånn og ikke gå I uniform. And I wanted to be with my family. Jeg ville gjerne være sammen med familien min. But this is something that I understood that I had to do. Men det her var noe som jeg skjønte at jeg måtte gjøre. Now, when you join the army as an Israeli, Og når du går inn I militæret som en israeler, you get a small book. får du en liten bok. That book is called The Code of Conduct. Den boka heter altså koder for hvordan du skal oppføre deg. Regler for hvordan du skal oppføre deg. The book has all the morals Boka inneholder alle moralen that our army holds. som vår armé har. So, when you join the army and you get that book, these are the rules you follow. Så når du blir med I militæret og du får denne boka, så det dette de reglene som du nødt til å følge. One of the most important ones is the value of life. Og en av de viktigste reglene, det verdien av liv. Whether it's your life or someone else's, Uansett om det ditt liv eller en annen persons liv. whether it's your enemy or your counterpart. Uansett om det din fiende eller din motpart. And I was very happy to know that the army, the IDF, Israel Defense Force, Og jeg veldig glad for å vite at herren, altså IDF, Israelske forsvarsstyrken, was holding high moral standards. har en høy moralsk standard. After 2 months of basic training Etter 2 måneder grunnleggende trening and 6 months of advanced training, og 6 måneder avansert trening, I was assigned to a missile ship in the Navy. ble sendt til et rakettskip I marinen. I'm not seasick. I'm very good with waves, so Og jeg that's okay. liker sjøsyk, og jeg tåler godt bølger. And I very much enjoyed it. Og jeg likte det, trivdes godt.
And after a couple of months, Og etter et par måneder I was chosen out of 100 soldiers så ble jeg valgt ut blant 100 andre soldater to become a commander. til å bli en kommandør. What does it mean to become a commander? Hva betyr det å bli en kommandør? Just like my mom sent me as an 18-year-old to the army På samme måte som min mor sendte meg som en 18 år gammel gutt til hæren. to have someone responsible for me, Så at noen skal være ansvarlig for meg. I was now responsible for other people who were joining the army. Nå var jeg plutselig ansvarlig for andre mennesker som ble med i militæret. I had to make sure that they eat, Jeg måtte passe på at de spiste, sleep, de sov, train, de trener seg. but most importantly that they know the morals of the army. Aller viktigst at de kjente til moralen i hæren. One of the things that I did as far as the schedule, Og en av de tingene som jeg gjorde i henhold til timeplanen, I took my soldiers to volunteer. jeg tok med soldatene mine på frivillig arbeid. We volunteer in the children department in a hospital in Haifa. Vi gjorde arbeid som frivillige i et barnesykehus i Haifa. It's a very special hospital Et veldig spesielt sykehus. because not only does it treat Jews, Muslims, Christians, Men ikke bare det at dette sykehuset behandler jøder, kristne og muslimer. today it also treats the people of Syria. I dag så behandles også mennesker fra Syria der. Suddenly, the soldier that was having uniforms and a gun Plutselig så var den soldaten som hadde uniform og gevær. was a soldier that was playing with kids and holding a guitar. Var plutselig blitt en soldat som lekte med barn og spilte gitar. For me, that was important. Og for meg var det viktig. I wanted to make sure that my soldiers know exactly like I do that even though this is the situation we're living in, we want peace. Ja, jeg vil virkelig at de soldatene som jeg har under meg, de også skulle forstå at vi ønsker å ha fred. I finished the army and I decided to go and travel for a while. Da jeg var ferdig med militæret, så bestemte jeg meg for å reise en del. A lot of us Israelis do that because it's such a strict environment. Mange av oss israelere, vi liker å reise, fordi det er så hardt miljø. So I decided to travel South America, Så jeg bestemte meg for å reise til Sydamerika. and I traveled Argentina, Brazil, Jeg reiste til Argentina, Bolivia, Brasil, Peru. Bolivia, Peru. And I grew my hair really long. I looked like a hippie. Jeg fikk langt hår igjen, så jeg stod som en hippie. And this time I was ready Og nå var jeg klar. because I knew people were going to come up to me and say, For jeg visste at folk kom til å komme opp til meg og si, "Hi, I'm from Israel. I'm pro-Palestinian." hei, jeg er fra Israel, og så skulle det å si, jeg er en pro-palestiner. But I was so confident Men jeg var så trygg in my country, i mitt land, in the standards that we believe in, og på de standardene som vi tror på, and what we want to achieve, og hva vi ønsker å oppnå, that I was ready for any question. at jeg var klar for hvert spørsmål. I came back to Israel Jeg kom tilbake til Israel, and I started studying political science og jeg begynte å studere statsvitenskap in the University of Jerusalem. ved universitetet i Jerusalem. I finished just now, Jeg er akkurat ferdig, so yeah, my mom is happy. så nå er mamma glad. Yeah, thank you. And if there's one thing I take from my life, Og hvis det er en ting som jeg har fra livet mitt, is the fact that, you know, whether you're 14 så er det faktum at uansett om du er 14 år in Belgium i Belgia, or in 18 in the army eller 18 år i hæren, or 27 in Norway, eller 26 år i Norge, you always have a choice. så har du alltid et valg. And to this day, Og frem til denne dag, I still choose peace. så velger jeg fortsatt fred. Thank you. Tusen takk for meg. I want to introduce my friend Efrat. Hi. Hei, Can you hear me? Yeah. kan dere høre meg? Okay. No? Now maybe? Yeah? Okay. So my name is Efrat. Så mitt navn er Efrat. My name is Efrat. Can you hear me now? Hørte Okay. meg? That's Ja, okay. mitt navn er Efrat. I'm 25 years old Jeg er 25 år gammel. and I come from Sderot. Jeg kommer fra Sederot. Sderot is a very small city in the south of Israel. Sederot er en liten by sør i Israel. And I know I look Swedish, Og jeg vet at jeg ser svensk ut, but I'm actually not. men det er jeg faktisk ikke. My parents came from Ethiopia Mine foreldre kommer fra Etiopia about 35 years ago. for 35 år siden. I'm going to tell you a little bit about the Jewish community from Ethiopia. Jeg skal fortelle litt om det jødiske samfunnet fra Etiopia. So my parents used to live in a very small village. Så mine foreldre de bodde i en veldig liten landsby. My mom used to have a little garden,
Mora mi hadde en liten hage, and she used to plant some seeds. og hun plantet en del frø. And my dad used to have a big farm. Og faren min han hadde en stor gård. He used to have sheep and cows and donkeys Han and hadde etc. kyr og esel og ja. And that's how they used to make a living. Det var det de levde av. So the life in Ethiopia were very different, Så livet i Etiopia var veldig annerledes. very simple. Veldig enkelt. Imagine living with no electricity Tenk deg å leve uten elektrisitet. and no Wi-Fi and cell phones. Ikke mobiltelefoner, ikke trådløst internett. And for me, it's crazy. For meg så virker det helt merkelig. So you may think, why still coming to Israel? Og da kan du lure på hvorfor i verden dro hun til Israel. So my parents' biggest story Så mine foreldres store historie is growing up knowing that there's some far away, there is a very divine far place called Jerusalem. De visste da de vokste opp, så visste de at det er en hellig plass langt der borte som heter Jerusalem. My grandparents used to always say Og mine besteforeldre sa alltid that someday we will reach that far, far land. at en gang så skal vi nå dit til det landet langt, langt borte. Now, my parents didn't know that there are some Jews around the world. Og mine foreldre visste ikke at det var en del jøder rundt omkring i verden. They actually thought that they are the only Jews left. De trodde faktisk at de var de eneste jødene som var igjen. So imagine they thought that all Jews are black. Så de trodde jo at alle jøder var sort. Yeah. So when people from Israel came to a synagogue in Ethiopia, Så da folk fra Israel kom til en synagoge i Etiopia, they were shocked så ble de sjokkert. because they saw people that are praying in a synagogue in the middle of Africa. For de så folk som ba i en synagoge midt i Afrika. So they came back to Israel Og da kom de tilbake til Israel. and they say, look guys, there is some Jews in Ethiopia. Se, det er faktisk noen jøder nede i Etiopia. So Prime Minister Menachem Begin Så statsminister Menachem Begin said, bring me those Jews. sa vi må få hjem disse jødene. And Israel started a big operation. Og Israel startet en stor operasjon. And my parents got the opportunity to actually leave Ethiopia and finally come to Og Israel. mine foreldre fikk da anledningen til å endelig forlate Etiopia og komme til Israel. Because it was illegal at the time to immigrate from Ethiopia to Israel, For på den tiden var det ulovlig å emigrere fra Etiopia til Israel. my parents had to cross the desert on foot. Så da måtte foreldrene mine krysse ørkenen til fots. And from the Sudanese desert, the officials from Israel came and take them with a plane. Ja, og fra ørkenen i Sudan kom det et israelsk fly og tok med oss. Tok med foreldrene. So after my family finally came to Israel, Så etter at min familie endelig kom til Israel, the Israeli government put all the Ethiopian Jews at the time in an ulpan. så plasserte da myndighetene alle etiopere i Ulpan. Ulpan. Ulpan in Hebrew means it's a place where new immigrants come and learn Ja, Hebrew, det er en plass der nye immigranter kommer for å lære seg hebraisk. and they learn about the new country. Og de lærer seg om Israel. So my parents, after being in that place for almost a year, Så etter at mine foreldre hadde vært på den plassen i cirka et år, they received a notice from the government saying they actually have an opportunity to have an apartment. så fikk de vite fra myndighetene at nå har de faktisk en anledning til å få seg leilighet. Because they were immigrants, they didn't have a lot of money. Og siden de var immigranter, så hadde de ikke mye penger. So the government helped them to have an apartment in Sderot. Så myndighetene hjalp dem med en leilighet i Sederot. So when my parents moved to Sderot, Sderot was very calm and quiet. Og så da mine foreldre flyttet til Sederot, da var det ganske stille og rolig der. Sderot, I don't know if you know, but Sderot is very close to Gaza, Jeg vet ikke om dere vet om det, men Sederot ligger veldig nært Gaza. which means in Sderot we have only 15 seconds to run for a shelter. I Sederot så har vi bare 15 sekunder på å springe i dekning når det kommer raketter. So because we're so Og close, siden vi ligger så nært, så tett inntil Gaza, we actually have a safe room inside the house. så har hver leilighet, hvert hus har sitt eget tilfluktsrom. So living the life in Sderot, and Så å leve i Sederot, I felt like when it will be my time to join to the army, I have to do something special. jeg tenkte at når det blir min tur å bli med i militæret, så er jeg nødt til å gjøre noe spesielt. So I come from a religious family, Så jeg kommer fra en religiøs familie. and in our family, instead of doing the army, we actually join doing the national service. Så i min familie så har det vært sånn at i stedet for å gå i militæret, så har vi gjort annen nasjonal tjeneste. National service is an alternative to the army, Så nasjonal tjeneste, det var et alternativ til militærtjenesten.
And we have to also do 2 years Og of da måtte vi service. også tjene 2 år. And I was recruited to the Ministry of Defense. Og jeg ble rekruttert til Forsvarsdepartementet. And I can't really tell you what I was doing there. Jeg har ikke lov å fortelle hva jeg gjorde der. You know that saying, I can tell you, but then I have to kill you? Jeg kan fortelle deg, men da blir jeg nødt til å So drepe. I'm sorry. Så beklager. But I can't say that I was in the intelligence unit. Men jeg kan si at jeg jobbet med etterretning. So after finishing my 2 years of service, Så etter mine 2 år i tjenesten, I felt like it wasn't enough. I wanted more. så følte jeg at det her var ikke nok. Jeg vil gjerne gjøre mer. So I was asked if I want to stay Så jeg in the same place. ble spurt om jeg hadde lyst til å fortsette. And I said yes, obviously. Og jeg sa ja, så klart. So I stayed 1 year, became 2 years. Så jeg var først 1 år til, og så ble det 2 år. And so I stayed for another 3 years. Nå har jeg vært 3 år ekstra. And after 5 years in a whole, Og etter 5 år totalt, I decided to pursue another dream that I da had. bestemte jeg meg for å strekke meg etter en annen drøm som jeg hadde. And I started law school. Og jeg begynte å studere juss. Now, you probably know that there are a lot of Jewish lawyers. Du vet at det finnes massevis av jødiske advokater. But the reason I chose to go to law school Men grunnen til at jeg valgte å gå på å studere juss, is because if you look at me, det er for at dersom du ser på meg, you see that I'm black, så Jewish, ser du at jeg er sort, og jeg er jødisk, and a woman, og kvinne, and I live in the Middle East. og jeg lever i Midtøsten. So I felt like I need the more power Så that I can have. da tenkte jeg at jeg vil gjerne få så mye makt som jeg bare kan få. For my entire life, I felt like I had all the opportunities, I hele mitt liv så har jeg følt at jeg har fått alle de mulighetene jeg ønsker. that Israel allowed me to do whatever I want to be. Og Israel har tillatt meg å gjøre hva jeg vil, og bli hva jeg vil. So I want to be able to help other people that didn't have that Så jeg opportunity. ønsker å være i stand til å hjelpe andre mennesker til også å få det til. So as Ido said earlier, Og som Idon sa i sted, growing up in such a reality, you have a choice. og når du vokser opp i en sånn virkelighet, da har du et valg. You have a choice of choosing, you can choose negativity and hate, Du kan velge negativitet og hat, or something positive like peace. eller noe positivt som fred. So I do believe in peace. Så jeg tror på fred. And on that notice, I wanted to say thank you all for coming here today. Og derfor vil jeg også si tusen takk for at jeg fikk lov å komme hit. Thank you so much. Tusen hjertelig takk. So if anyone has any question, we'll be happy to answer. Så dersom noen her har noen spørsmål, så vil vi gladelig svare på det. Don't be shy. Ikke vær beskjeden. Okay, so Maybe we'll do a break and then... Ja, oh yes. yes. Ja, bare kom fra. Kom fra. Hvis du blir værende. Så bare snakk. Can you tell something about how it was in the Norwegian school? How the Oh yeah. Han spurte, han ba dem om å fortelle hvordan responsen var i de norske skoler. So we landed in Norway this Sunday, Vi landet i Norge denne søndagen, and we traveled to Telemark, West Telemark, og vi har reist til Telemark, Vest-Telemark, through Boo. gjennom Bø. Am I saying it right? Yeah. Okay. It took me like an hour to learn. Men det tok en time å lære meg å si Bø. Yeah. And we went to speak in different Norwegian schools Og vi har vært og talt i forskjellige norske skoler with high school students about Israel. med gymnaselever om Israel. So we told them what we just told you. Så vi har fortalt dem det vi har nettopp fortalt dere. But for us, it was special in a way Men for oss var det veldig spesielt. because we wanted to connect with people to see how their reality may be different than our reality. Fordi vi ønsker å koble med mennesker og se hvordan deres virkelighet kunne være annerledes enn vår virkelighet. It was very special. They were very intelligent. Det var veldig spesielt, de var veldig intelligent. They asked many questions, not like you guys. De stilte mange spørsmål, ikke som dere. And mostly they really understood the fact that we come from the Middle East, from a very tough neighborhood. Og de skjønte at vi kom fra Midtøsten, fra et tøft nabolag. No. Yeah, so the thing was, when we were walking down to the school, Så da vi gikk ned til skolen, we kept stopping and looking at like the view, the mountains, så the air. stoppet vi og så på fjellene og utsikten.
And we told the family that was hosting us Og så fortalte vi til den familien som vi bodde hos. that they take it for granted Og because dette tar jo dem for gitt. Israel is beautiful. Israel vakker. Don't get me wrong. Ikke misforstå meg. But this was really, really beautiful. Men dette var virkelig, virkelig vakkert. And it was a very special experience to speak with young people Det var en veldig spesiell opplevelse å få snakke med ungdom. and to be able to engage, especially we feel very welcome here in Norway. Og vi kjente oss virkelig velkommen her i Norge. Thank you. One more person. Hvor mange av dere det som reiser landet rundt fra Israel? He asks, how many of you travel? There's 4 of us. He- 4. Four. Yeah. Fire stykker. Og dere har reist rundt i hele landet? Eller har dere vært Have you langt? traveled all over the country? Okay, so we are a part of the Stand With Us organization. Stand With Us is Ja, vi en del av den organisasjonen som heter Stand With Us. Altså stå med oss. Stand With Us is an organization that helps educate about Israel around the world. Og Stand With Us er en organisasjon som underviser og lærer mennesker om Israel over hele verden. So our delegation is there's 4 of us here in Så Norway, vi 4 personer, 4 fra Israel som nå er i Norge. and we divided into groups. Vi har delt oss i 2 grupper. You got the good group. Yeah, our good. Ja, Yeah, dere har it's fått the en god best. gruppe. Tusen takk. Hun spør om at hvordan ser de på Gaza og Vestbredden? Ser de på det som at, og har de et ønske om at dette skal tilhøre Israel? Og er det i så fall en religiøs begrunnelse? Hvordan tenker dere om de områdene? Yeah. Do you guys mind if I do a little history lesson? Tåler dere en liten historieleksjon? Very short. Veldig kort. Okay. I'm gonna try and give you a little history lesson. Jeg skal prøve å gi dere en liten historieleksjon. Israel is a very small country. Israel er et bittelite land. It's the only Jewish country in the world. Det er den eneste jødiske staten i verden. It's a Jewish democracy. Det er et jødisk demokrati. 80% of the population in Israel is Jewish, 80% av innbyggerne i Israel er jøder. and 20% is minorities. Og 20% tilhører minoriteter. Christians, Muslims, Baha'i, Druze. Kristne, muslimer, bahai, Druze is another religion. drusere. And I'm trying to think. Okay, the size of Israel, just to give you an example. Bare for å gi deg et eksempel på størrelsen av Israel. From what I understand, For at jeg har forstått, Israel is smaller than Telemark. Israel er mindre enn Telemark. It takes 6 hours from the top to bottom, Det tar 6 timer å kjøre fra topp til bunn. and less than an hour from one side to the other. Og mindre enn 1 time fra ene siden til andre, altså på tvers. I'm gonna try and hold this for a sec. Okay. Israel was established at 1948 Israel ble etablert i 1948 after a declaration of the UN. Etter FNs delingsvedtak. I'm gonna take you back a little bit. Jeg skal ta deg litt tilbake i historien. After the Ottoman Empire fell, Etter at det ottomanske riket falt, altså det tyrkiske, there were 2 indigenous groups in the land, så var det 2 innfødte grupperinger i landet. Jews and Arabs. Det var jøder og arabere. Now, the Middle East was colonialized by the British and the French. Og Midtøsten har vært kolonialisert av britene og av franskmennene. So Lebanon, Syria, all those countries you see around Så us Libanon, Syria og de andre landene rundt omkring was ruled either by the British or the French. ble styrt enten av England eller av Frankrike. Now, a lot of the times, En stor del av denne tida people refer to the land of Palestine. så refererte folk til Palestina. Jews were also considered Palestinians. Jøder ble også ansett å være palestinere. It was the name of the land. For det var nemlig det var navnet på det landområdet. Now, if you talk about the land of Så Palestine, hvis du snakker om landet Palestina, it's different from the land today of Israel. det er forskjellig fra dagens Israel. The land of Palestine included some part of Jordan Palestina inkluderte del av Jordan, and some part of Syria. del av Syria. Okay? At 1947, Og i 1947, the British had a mandate da hadde britene et mandat. over the land. Ja, det var de som hadde mandatmakten.
And they decided to divide the land. Og de bestemte seg for å dele landet. 55% to the Jews 55% til jødene and 45% to the Arabs. og 45% til araberne. Now you might think that's not really half-half, right? Så vil du kanskje si at det er jo ikke rettferdig, det er jo ikke 50-50. But take into consideration that out of the 55% Men ta i betraktning at av de 55% that was given to the Jews, som ble gitt til jødene, 60% was desert. så var 60% ørken. And to this day, Og frem til denne dag, it's still desert. så er det fortsatt ørken, altså nede i Negev. Some of you that have visited Israel have been to the Negev. Noen av dere som har vært i Israel har vært i Negev-ørken. Still desert to this day. Det er fortsatt ørken til denne dag. So at 1947, the British decided on the partition plan. Så i 1947, da FNs delingsplan kom, The Jews said yes. da sa jødene ja, The Arabs said no. men araberlandene sa nei. And then a war erupted. Og da gikk de til krig. Now, you probably think that who will be in this war? The Jews and the Arabs, Da vil right? du kanskje tenke at hvem var i denne krigen? Jøder og arabere. But the Jews were attacked Men jødene ble angrepet by all the countries surrounding. av alle de 5 araberlandene rundt omkring. By Egypt, Av Egypt, by Jordan, Jordan, by Iraq, av Irak, by Syria, Syria, by og Lebanon, Libanon. and I don't know if it was a miracle from God or if you want to call it USA, Jeg vet ikke om du vil kalle det for et mirakel fra Gud eller USA, but we won. men vi vant. And in 1948, Og i 1948, we established the state of Israel. da etablerte vi staten Israel. Now, ever since, Israel has done many steps towards peace. Og helt siden den gang så har Israel tatt mange skritt i retning fred. In 1967, I 1967, after another war we had when we were attacked again by all our neighbor countries, etter en krig der vi hadde vært angrepet av nabolandene, Israel managed to multiply itself, da klarte Israel å forøke sitt landområde. taking a big part of Egypt Tok en stor del av Egypt, and Syria, and a part of Syria. og en del av Syria. We gave those lands back. Og vi gav dette landområdet tilbake. Why? Hvorfor det? Because we wanted peace. Fordi vi ønsket fred. We understood that in order to live in the place that we live, Vi forstod at skulle vi leve den plassen vi bodde, we have to have peace with our neighbor så countries. måtte vi ha fred med våre naboland. So today Israel has peace with Jordan and Egypt, I dag har Israel fred med Egypt og Jordan. and the only people we have yet to have peace with is Så vi mangler, eller venter på å få fred med. the people of the Palestinians. Det er altså de palestinerne. Now, one thing that I want to emphasize, En ting jeg ønsker å legge vekt på. there are Arabs and Jews living both in Israel and in the West Bank. Det er at det bor både jøder og arabere inne i selve Israel og på Vestbredden. I'm going to show you, this is the West Bank, you see it on the map. Der er Vestbredden dere ser der. Okay, some religious groups in Israel call it the mountains of Judea and Samaria. Og religiøse i Israel de kaller det for fjellene i Judea og Samaria. And the other place that we're in conflict with Og den andre plassen vi har en konflikt is Gaza, er Gaza, right at the border between Israel and Egypt. grensen mellom Israel og Egypt. In 2005, I 2005 Israel decided to do a very courageous step towards peace. da bestemte Israel seg for å ta et veldig modig skritt i retning fred. Israel decided to disengage, to withdraw from Gaza. Israel bestemte seg for å trekke seg helt ut av Gaza. It was a one-side move because they just wanted peace. Det var et ensidig trekk fra Israel kun for at Israel ønsket fred. So more than 10,000 families Så mer enn 10 000 familier were taken from their home ble tatt ut fra deres hjem and were given another home og ble gitt et annet hjem outside of Gaza utenfor Gaza in order to maintain peace. for å kunne oppnå fred. Now you would expect that the people there would establish a new place, Og da vil du kanskje anta at de som bodde på Gaza ville etablere på en måte et nytt sted, but instead men i stedet for det, of having rockets coming all the way from here, i stedet så har vi raketter som kommer mot Israel fra Gaza. they came closer to the border of Israel. De kom nærmere Israels grense. And as Efrat told you, Og som Efrat fortalte da, for the last 10 years we had rockets on our southern border. de siste 10 år så har Israel fått raketter fra Gaza. Now regarding the question that was asked, Så angående spørsmål som var stilt. there are different types of people in a democracy. Det er ulike typer mennesker i et demokrati. They see the map of Israel differently.
Og de ser på kartet, de ser Israelskartet med litt ulike øyne. The majority have decided to take those steps towards peace, Majoriteten i Israel ønsker å ta fortsatt steg i retning fred. taking into consideration that we're giving a land that potentially we also wanted. Og tatt i betraktning at vi gir bort et landområde som vi egentlig også ønsker selv. But we love the country that we have. Men vi elsker det landet vi har. We want to live in secure borders. Vi ønsker å leve innenfor sikre grenser. And we want to be able to live our lives normally. Og vi ønsker å kunne være i stand til å leve normale liv. So taking into consideration the Så situation, når du tar i betraktning situasjonen, sometimes you sacrifice a lot. så noen ganger er du villig til å gjøre store offer. Did I answer? Yeah. Var det et godt nok svar? Okay. Nå må jeg snakke norsk. De har sagt at jeg må snakke norsk. Hvilket år var det Israel nå tok folk ut av Gaza? She asked, what year did Israel move out from Gaza? 2005. 2005. Thank you for the history lesson. Yeah. Ken, yes. Yes. Hi, my name is Moses. I come from Galilee in Israel. So my friend said that he chose peace and everybody choose peace. And I'm telling you, as an Israeli, when you're born, you study about the Holocaust. Ja. Second World War. Når du er født i Israel, så lærer du om krigen, du lærer om holocaust. When you grow up, you have 6 days war, 1948 and 67 war. And, 48-krigen, 67-krigen. and we have intifadas and we have bombs everywhere. Intifada, vi har bomber overalt. I can promise you, Jeg kan love deg. we're born to a war situation. Vi er født inn i en krigssituasjon. There is nobody in the right mind that don't want peace. Det er ingen som ikke har... Det er ingen med vettet i behold som ikke ønsker seg fred. Anyway, if you're Jewish born in Israel, you want peace. Hvis du er jøde og født i Israel, så ønsker du fred. And what does this mean? Peace, leve i fred. Ikke Og hva sant? betyr det? Leve i fred. To have peace and quiet. Now when you say peace, fred, Israeli means something. The Arabs mean something else. Ja. Så Israel har en oppfatning om fred, mens araberverdenen har en helt annen oppfatning hva fred er. Okay, so I want to say also something about Israel and the map. Jeg vil også si litt om Israel og kartet. So I argue with people and then I take the Bible. Jeg argumenterer med folk, og så tar jeg Bibelen. And I say, what do you see here? They tell me, oh, it's the Bible. Da ser du her, ja, det er Bibelen, sier folk. I said, no. What do you see here? I said, Nei, it's hva ser du her? the Word of God. Guds It's the ord. word. Are you really? It's the Word. What do you see here? I said, it's the Hva ser du? Bible. Det er Bibelen. I said, no. Nei. What you see here, it's more than 1,000 years of history of the Jewish Det er people mer enn in 1000 års Judea and Samaria. historie, jødisk historie i Judea, Samaria, det vil si Vestbredden. More than 1,000 years of Jewish Mer history, enn 1000 år jødisk historie. Jewish history in Judea and Jødisk Samaria historie i and Judea, Jerusalem. Samaria og Jerusalem. And there is no reason in the whole Og world det finnes ingen that it will grunn i be hele a verden Muslim. If at they det skal bli say muslimsk. Jesus Christ was a Muslim, you're going to say hallelujah, Hvis de amen? sier at Jesus No Kristus way, var man, en no muslim, way. skal du si halleluja, amen? Nei, det gjør ikke du. The only thing Jewish people did in 2,000 years of exile is to miss and wait until the second they can come. Jødene har gjort det to 2000 Judea år and i Samaria. eksil. Det er at de har ventet og lengtet på å få komme tilbake til Judea og Samaria. Det er ikke noe, hvis du vil snakke om Vestbredden, da skal vi snakke om den andre Istbredden, ikke sant? Ja, hvis du snakker om Vestbredden, så vil jeg gjerne snakke om Yes. Østbredden også. If you want to talk about Vestbredden, then I'll talk about the other side. Hvis du vil snakke om Vestbredden, så la oss snakke om den andre siden også. There is something happening, I don't know, in the history, and 80% of Palestina disappeared. 80% av Palestina forsvant. Forsvant. Where is 80% of Hvor er Palestina? 80% av Palestina? Oh, they call it Ja, Jordan. de kaller det for Jordan. So they look for Palestina again. And listen, Og litt. Palestina was the name of a place, as he said. Palestina var It's a name of a på et place. område. Yes. Navn på et område. And they live there, Jewish people and Christian people and Det everything. bodde jøder og kristne. Muslim have no claim, no claim. Muslimer hadde ingen krav på det landet. De har ikke noe krav på dette landet også. De hadde ikke So noe they krav. live there, but it's not De theirs. levde der, men det var ikke dem. Okay, so they take all the Jewish prophet and make them to Muslims, and they take Bethlehem and make De it tok Muslim. alle jødiske profeter og sa at de var muslimer, og de tok Betlehem og sa at det var muslimsk. Okay, I make it short. A question for you. Mitt spørsmål til dere. When you say peace, what does this mean on the ground? What does this Når vi mean? sier A fred, Palestinian hva betyr state. det på bakken? En palestinsk stat? What does this mean on the Hva ground? What betyr det does her this på mean? bakken?
It means that you take half of Israel, you cut it to pieces, not half of Israel, not the desert. The heart, Judaism is the heart. Hjertelandet, Judea som har And hjertelandet. then you take the Jews, Og of så tar course, du the jødene. Jews, and you throw them out, Og du kaster dem ut. and of course you will have a civil war. Because Så now, klart blir det da borgerkrig. and I can promise you, it's not going to be like Gaza, 10,000 Jews was thrown Jeg out, kan love deg, det blir ikke som Gaza, 10 000 jøder ble kastet ut. and they, as good Jews, they didn't refuse so much. They Og som gode cried. jøder så protesterte ikke de så mye, de gråt. I can promise you, Nei, in kan love Judea deg. and Samaria, Judea they og will Samaria, not cry, de vil they ikke will gråte. take De weapon, vil ta våpen. and they will fight. Og de vil kjempe. If an Israeli soldier come to throw out Dersom en a israelsk Jew soldat from kommer Judea and opp for Samaria, å kaste ut en jøde fra he will Judea og not be a Samaria, soldier. da er He ikke will, han soldat he lenger. will be something else. I don't know, a conqueror or something. So it Da will er han be en som er a beseiret. civil war. Det And kan bli for borgerkrig. what? To For give da- Islam another state? For at islam skal få enda til stat. And that, which state it mean? It's a Palestinian state. What does this mean? Hva betyr en palestinsk stat? That they can bring. Okay, so what is this? That's what I want to ask you. Tell us a little bit about the peace. How does it look on the ground? Fortell meg litt om fred. Thank you. Hvordan ser det ut på bakken? So, what does it mean, peace? That my son, when he's 14, When når min sønn en gang blir 14 år, when he goes on a bus, når han går på en buss, it won't explode. så skal ikke den bussen eksplodere. That what it means. Det er det betyr for meg. For me to have and for my family to be safe. At jeg og min familie kan være trygge. In the land of the Jews, I jødenes land, in Israel. i Israel. That's how we see it. Det er sånn vi ser på det. It's that simple. Så enkelt er det. There are bigger people than me or Efrat. Det er større mennesker enn meg og Efrat They are challenging the way that the borders should look. som utfordrer hvordan grensene skal se ut. But the person who is, my age, Men de folkene som er på min alder, just wants to feel at home vi ønsker bare å føle oss og kjenne oss hjemme and safe in their home. og trygge i vårt hjem. So this is what peace means. Så det er dette som fred betyr for oss. Yeah. De sa jo det at 80% var jødiske og resten var minoritet. Og jeg lurer på, hvordan er det minoriteten blir behandlet? Altså, hvordan har de det på skolen? Hvordan har de det i jobbsammenheng? Hvordan liksom lever de som folk i forhold til fra jødene? Okay, he's wondering about the 20% minority. How are they living in Israel? What's their condition? Okay. Minorities in Israel are just like any other Israeli. Minoriteter i Israel, som alle andre israelere. If you look it up online, Hvis du går online, you can see that we have a Supreme Court that is Arab. så ser du at vi har en høyesterett der det er arabere som sitter. We also have, I also have Arabic friends, Palestinians that live in Israel. Jeg har også arabiske venner, palestinere, som bor inne i Israel. And they're just like all of us. Og They're de som- normal people. Alle oss andre, de er normale mennesker. So you have to understand that in our daily life, Så du må forstå at i vort dagligliv, we all the same. så er vi alle de samme. And we all enjoy the same rights. Og vi har alle de samme rettighetene. Some Arabs actually are joining to the army. Og det finnes også arabere som nå verver seg frivillig i den israelske armeen. And as I told you earlier, there is an alternative to the army. Og som jeg sa, det finnes også et alternativ til her. So if they feel they have a conflict with the army, Så dersom de føler at de har en konflikt med dette å være med i militæret, they can do a year or 2 years of service. så kan de ta 1 eller 2 år av siviltjeneste. They can join, they can go and volunteer in schools De kan jobbe som frivillig på skoler, and all other places like in medicine. eller på Hospital. sykehus, medisin, arkeologi. And so, yeah, everybody in Israel have full rights. Så alle i Israel har fulle rettigheter. I want to add, Jeg må også legge til. there are no Jews in any Arab country that live in the same rights that the Arabs that are living in Det er Israel. ingen jøder i are noe living arabisk today. land som har de frihetene og rettighetene som arabere i Israel har. Jews under Arab rule were persecuted. Jøder under arabisk styre har They blitt were forfulgt, thrown away from countries like Tunisia, Morocco, kastet ut av land som Tunisia og Marokko. and also to the matter of the fact the only place that is safe for Christians in the Middle Også East den eneste plassen som er trygg for kristne i Midtøsten, is Israel today. er Israel i dag. Okay.
Hun spurte om de var og besøkte privatskole eller offentlig skole i Telemark. We visited a Christian boarding school. Ja, vi besøkte en kristen skole. Vitsand. Ja, Kvitsund. Efrat is very good with Norwegian. Yeah, she's I do my my best. translator. Kvitsund. Any other question? They asked if you believe in the two-state solution. For us, we just had elections. I don't know if you know, and we don't know the implications of what our government is going to do. Altså, vi vet ikke hva vår regjering vil gjøre, eller betydningen av hva de vil gjøre. A lot of the times when people speak about Jewish people, Ofte så snakker folk om det jødiske folket, they say bring two Jewish people together og man sier få sammen to jøder, and you get three opinions. og da har du tre ulike meninger. Each and every one of us has a different opinion, Hver og en av oss har ulike oppfatninger, but the only thing we want is Israel to be strong men vi ønsker bare at Israel skal forbli sterkt and to able to live in security og være i stand til å leve i fred og sikkerhet, and keep striving as the only democracy in the Middle East. og fortsette å kjempe som det eneste demokratiet i Midtøsten. That is the solution that we see. Whether there would be a neighbor or won't be a neighbor, that thing can change. Det er det som betyr noe for oss, uansett om det blir en nabo eller hvordan det blir. Siden dette med Vestbanken, Vestbredden, er like altså vel så viktig eller like viktig som det med Gaza. Og så har vi fått høre at på Gaza så skjedde det og det. Strategien til israelerne var å trekke ut masse folk. Og derfor har jeg lyst til å spørre, hva er strategien nå? Det må jo være veldig viktig for hele verden, holdt jeg på å si, for oss også. I forhold til det som foregår, konflikten om Vestbredden. She asks, what is the strategy of Israel now about the West Bank? They may know. I don't know. We don't know. Vi vet ikke. Men hva har vært strategien så langt? Jeg kan ikke nok om dette, jeg vil gjerne vite det. What has been the strategy up to now? Trying to think of about the West Bank. The West Bank has Jewish people in it and Arab people in it. Når vi snakker om Vestbredden, så bor det både jøder og arabere der. It has always been a very place that there was a lot of violence. Det har alltid vært også, en lang tid vært et sted med mye vold. A lot of the reasons why Efrat and I En stor grunn til at Efrat og jeg are able to be safe er i stand til å være trygg, is because of the Israeli army being present på grunn av det nærværet til det israelske in hæren the West Bank. på Vestbredden. There has been a lot of also cooperation between the Palestinian forces there Det har vært mye samarbeid mellom de palestinske styrkene and på Vestbredden the Israeli army og den israelske hæren, in order to make sure that people are safe. for å sørge for at folk bor i trygghet og sikkerhet. You ask about a strategy towards the West Bank. Du spør om en strategi for Vestbredden. It's probably the same strategy of Israel as a whole, Jeg tipper det samme strategi som for hele Israel. because we don't distinguish in the definition that we want Israel to have secure borders Vi skiller ikke mellom dette. Vi ønsker at Israel skal ha trygge grenser and to be a strong democracy in the Middle East. og være et sterkt demokrati i Midtøsten. There has been different offers throughout Det negotiations, har vært gitt ulike tilbud gjennom forhandlinger til palestinerne. which I can tell you more or less about. Kunne fortalt deg mer eller mindre om. But at the end of the day, we just had elections, so we don't know what the Men new Vi har jo government nettopp hatt valg, så vi vet ikke enda hva den nye regjeringen vil will gjøre do regarding the West Bank. angående Vestbredden. Det som da blir veldig viktig å spørre om, det er at siden israelsk regjering bestemte at alle skulle ut fra Gaza, 10 000 stykker, så vil dere vel aldri gjøre det igjen på noen andre områder. She asked, since the Israeli government forced 10,000 Israelis to move out of Gaza, you would not repeat the same thing concerning the West Bank. The Israeli government is not doing the same thing that it did in Gaza, is out of obviously different reasons, because different parties believe in different things in Israel. Grunnen til at de gjør ting annerledes på
Vestbredden i forhold til Gaza, det at det er ulike stemmer i Israel, det er ulike partier som ønsker ulike ting. But most importantly, Men det viktigste av alt, from the experience of what we had in ut fra den 2005, erfaringen Israel gjorde seg i 2005, where we wanted a partner, der vi ønsket en partner for fred, and we just got rockets. og vi fikk bare raketter tilbake. Yeah. Ja, nå spør jeg på norsk. Finnes det noen organisasjoner på Vestbredden eller i Gaza som også jobber for fred, som de eventuelt kan jobbe sammen med? Finnes det noe sånt? So asking do you know if there are some organizations working in the West Bank who also want true peace? And could you have cooperated with us? Me again. Hi. There are. I'll give you one example of some factory in the West Bank Jeg kan gi deg et eksempel. Det er en fabrikk på Vestbredden that again is proven som har bevist på nytt igjen that there is an issue with the area. at det er et tema, denne saken. Do you know SodaStream? Jeg kjenner til SodaStream. Yeah. Okay, so SodaStream had a factory in the West Bank SodaStream hadde en fabrikk på Vestbredden where it would employ Jews and Palestinians, og de ansatte både jøder og palestinere. and actually Og faktisk, that was the place that the Palestinians would get paid twice as much than they would get paid anywhere else. på den fabrikken fikk palestinerne omtrent det doble lønna av hva de ville ha fått andre plasser på Vestbredden. Because of different actions by different organizations, Men på grunn av ulike handlinger til diverse organisasjoner they tried to boycott som SodaStream. har prøvd å boykotte SodaStream. What they end up doing Så det som de endte opp med, is having more than 900 Palestinians at mer enn 900 palestinere lose their job. mistet jobben sin. Did it help? Hadde hjulpet dem? It didn't. Nei. And whether factories in the West Bank, they try to deal with that situation as well. Og fabrikker på Vestbredden, de forsøker å deale med den situasjonen som er der. I don't know the specific policy of each and every factory, Jeg but kjenner ikke den spesifikke politikken til de ulike fabrikkene på Vestbredden. I can tell you that from the fact that SodaStream was closed in the West Jeg kan Bank, si det faktum at SodaStream stengte fabrikken sin på The- Vestbredden. the Palestinians basically hurt themselves. Det skader palestinere. Yeah. Det jeg har lurt på, sånn som i Norge så har jo vi sånn 1 års førstegangstjeneste. Nå som de er 3 år i militæret, så lurer jeg litt på hvem er det som betaler for sånn, hvor bor de, leieutgifter, hvor mye får de sånn i forhold til Norge, hvordan er det å være i militæret, hvordan er det å være liksom, du er 18 år, du kommer i militæret, du kommer rett fra familien, du er jo et barn på en måte, og da skal du rett ut i da, noe som er på en måte en krig. Hvordan føles det for en 18-åring? Og Tell about how does it feel for an 18-year, almost a child, to be serve in the army. In Norway, we only serve 1 year. So how is it? How do you live? How do you get paid? How is it to be 18 years old and go into the army? As I said, I wasn't in the army. I was in national service, Som jeg sa, jeg var ikke i hæren, jeg var i siviltjenesten. which is pretty much the same. Som omtrent det samme. I used to have a month's salary, Jeg hadde en månedslønn, and it was it was for my expenses. det var for mine utgifter. Very minimal. Det var absolutt minimum. And I used to live in my parents' house. Og jeg bodde hjemme hos foreldrene. So basically, some of us, Så noen av oss, soldiers and people that do national service, soldater og folk som gjorde siviltjeneste, actually stay and live at home. bor fortsatt hjemme hos foreldrene. So in the morning we wake up and Så we om go to morgenen the så står army, vi opp, og så går vi på jobb. and we come back at 5:30. Kommer hjem 5:30. So for some of us it's like a job, For noen av oss er det akkurat som en vanlig jobb. but some of us it's actually an army. Men for noen så er det virkelig en hær. Meaning some of us actually have to fight. Men at noen av oss må faktisk slåss, kjempe. So, you want to know my paycheck, my salary? Vil du vite hva I'll den tell you how lønna much I made in the army. hvor mye jeg tjente? Being a frontliner being a fighter at the army, Når du er en fighter, altså når du er frontlinjen, You get- kjempende. I think it changed today because now they understood that people need to get more money. But I got 750 shekels. Jeg fikk 750 shekel i måneden. That is 1,400 kronos, Altså ca. more or less. 1400 kroner. For a Som en month. frontlinjesoldat.
But take into consideration that I was fed by the army. Men med tanke på at jeg fikk jo mat fra hæren. I was sleeping on the ship. Og jeg bodde jo på båten. And I didn't have to wear any clothes because I had uniforms. Jeg behøvde ikke å kjøpe klær, for jeg hadde uniformen. Just so you know, the Navy is very stylish. Marinen veldig stilig. We wear white for ceremonies. Vi hadde hvite uniformer for seremonier. Green when we're on the ship. Grønne når vi var ombord på båten. And when we go home, we wear khaki uniforms. Og da vi dro hjem, så hadde vi kakeuniformer. My mom loved it. It's like dressing up, you know. And Moren jo elsket det. she had 2 Iron Man Og det to shirts. strykjern. Yeah. Regarding how it is to live and how it is to go to the army, Når det gjelder hvordan det er å leve, hvordan det er å være i militæret, we are very proud to go to the army. så er vi veldig stolt og kry av å være i militæret. We want to take part and protect our country. Vi ønsker å ta del i å beskytte vårt land. So you think about it. I just finished school. I was partying with my friends. Tenkte jeg er akkurat ferdig med skolen, jeg måtte si farvel til vennene mine. But suddenly one day, Men plutselig en dag, I go on a bus så satte jeg meg på en buss, and I get to a base. og jeg kom meg til en militærbase. And I'm gonna try to give you some of an illustration, but it's basically like someone started a movie, Det er omtrent som noen startet en film, and then after 3 years, that's it. You're out of it. 3 år så er filmen ferdig. It goes by like this, Det starter sånn her, and you gain a lot from going to the army. og du oppnår mye med å være i her. You mature. Du modnes. Because it's the first time that you understand that For det er første gangen du forstår if you don't take care of yourself, at hvis ikke du passer på deg selv, then no one will. da er det ingen som vil passe på deg. That you have to be responsible for yourself Du må ta ansvar for deg selv, and for your friend next to you. og for din venn som er ved siden av deg. And when you protect yourself, you have to protect everyone else. Når du beskytter deg selv, så må du beskytte alle andre også. And it's something that, you know, as a child, Og som et barn, you used to get everything you asked from your parents, and som et barn så får du jo nesten alt du ber dine they buy foreldre. it for you. Og de skaffer deg det du trenger. But then in the army, Men i hæren, i militæret, I'll give you like the schedule. 5 a.m. you run da ok, får du timeplanen. Klokka 5 om morgenen, om nattmorgenen, så skal du ut og springe. 6 kilometers, 8 6 kilometers. kilometer, 8 kilometer. I was very fit. Jeg var i god form. And then you eat breakfast really, really early, Og så spiser du frokost veldig tidlig. and you start your day. Your day can Starter include dagen. studying, Inkluderer å studere, training, trening. going, whether it's a fighting unit, then you go on a mission. Hvis du er i en stridende avdeling, så må du gå ut på et oppdrag. It changes from each and every day, Hver dag er annerledes. and most importantly, it changes whether we're in a war or not. Og det er klart det forandres også. Om det, altså, er du i krig eller er det fred? Det har veldig mye å si. Before I joined the Navy, Før jeg ble med i marinen, the ship I serve on den båten jeg tjenestegjorde på, got hit by a missile in the Lebanese war. ble truffet av en rakett fra Libanon. So again, thank God I wasn't there at the time. Jeg takker Gud for at jeg ikke befant meg der da. But being in the Navy, we face hard threats. Men det å være i marinen, vi møtte tøffe trusler. We do a lot of intelligence works as well, Vi gjør mye etterretningsarbeid, and we protect the entire coast of Israel. og beskytter hele kystlinjen til Israel. Yeah, that. If you have any more questions about it, then I'll Med spørsmål? be happy to answer. Yeah. Ja. SodaStream, var det palestinerne som var årsaken? Var det de som gjorde at den måtte stenges? Eller var det mye fra internasjonalt press? Eller, for jeg forstod det som at det var palestinerne. She asked the fact that SodaStream had to close down the factory, was that because of the Palestinians, what they did, or was it because of international pressure? Yeah, I think. I suggest that you go and read about this online. They'll give you better answers than I Jeg will. anbefaler bare prøve å gå og lese på dette på nettet. Da But får du bedre svar enn jeg gir deg nå. SodaStream was getting a lot of bad press, Men SodaStream fikk veldig mye negativ publisitet. so they thought that this will solve the bad press. Da tenkte jeg at dette var en måte å løse det negative skriveriene. Ending up, SodaStream is one of the highest selling
soda machines. Og SodaStream er noen av de bestselgende brusmaskinene. And there are 900 Palestinians without a job Og det er sånn 900 palestinere nå som sitter uten jobb because of bed press. på grunn av dette presset. Yeah, so... Yeah. Folk som hadde Asperger. The army tries to make sure that these people are being a part of the community, a part of Og militæret prøver å sørge the for people. at også disse skal kjenne at de er en del av dette samfunnet i militæret. Yeah, so for me it was really special For meg var det veldig spesielt. to see that not only does the army put the high value of protecting the people, At ikke bare så har satser militæret hardt på å beskytte mennesker, but it also looks at all of the people men de passer også på alle mennesker. and whatever they can do to contribute. Og ser hva de kan være med og bidra med. I think we'll take a final question and Tror vi tar et siste spørsmål, og så... yeah. Okay. Da fortsetter jeg med militæret, fordi det er 2 grupper nå som også skal delta i militæret. Og det har vært en kampanje for å få kristne til å delta, og religiøse jøder. Hvordan går det? Yes, she's asking about there's been a campaign to get Christians and Orthodox Jews to enter the army. How has this been succeeding? Can you tell about? I keep telling Efrat, do you want to answer? She's like, no. He's so good at it. Efrat takes care of the logistics and everything, okay? Just so you know. She's my mother on the ground. Hun min mor her nå på. Okay. I want to tell you a story about a great man called Father Gabriel Nadaf. Jeg vil fortelle en historie om en stor mann som heter Fader Gabriel Nadaf. Father Gabriel Nadaf was raised in Nazareth. Fader Gabriel Nadaf han var oppvokst i Nazaret. And as a child, he wasn't very keen on being a believer. Og som barn så var han ikke noe særlig gira på å være en troende. But through his time, he got closer and closer to the religion. Men han ble nærmere og nærmere, mer og mer religiøs. And now he's one of the known priests from Nazareth. Og nå er han en av de mer kjente kristne prestene fra Nazaret. Now, what was special about the story of Father Nadaf? Det som er spesielt med historien om Fader Nadaf, At a young age, he went to work in Haifa. en ung agent gikk og jobbet i Haifa. And he worked in a hotel with Jewish people surrounding him. Han jobbet i et hotell med jøder omkring. And he recognizes the good in the people. Og han la merke til det gode i menneskene. And ever since, he's been working really hard Og helt siden den gang så har han jobbet hardt to integrate to encourage the Christian society to join the army. for å oppmuntre de kristne til å bli med i det israelske militæret. In the last, I think, 5 years or so, Jeg tror de siste 5 årene there have been a growth about of 40% of Christians joining the Israeli army. 40% vekst av kristne som blir med i det israelske forsvaret. We have Christians in very high positions in the army. Og vi har kristne i veldig høye posisjoner. Generals and people, and we have Christian women Og vi har kristne who go kvinner to fighting units. som drar ut i to protect the country. strid for å beskytte landet sitt. We're very proud Og vi of those veldig people. stolt av disse. Regarding the religious Jews, Når det gjelder religiøse jøder, it has been a different process. så det har vært en annen prosess. Some have equipped more to join the army. Noen har gjort mer for å bli med i militæret. Mostly because they understood that because they were not working and not contributing, they were living in poverty and less education. Mange av de her, de jobbet ikke. Så de bare studerte, og de ønsket å bidra mer. But some of them still, to this day, don't join. Mens andre igjen, frem til den dagen, ønsket ikke å være med. The government is trying to really encourage to have the religious people Men myndighetene prøver å oppmuntre de religiøse jødene også til å bli med i militæret. join the Israeli army. Yeah. I wanna close with Minafat saying in Hebrew, Toda Rabba, Jeg vil avslutte med å si på hebraisk Toda Rabba, which means thank you very much. som betyr tusen hjertelig takk. We've been in Norway for 3 days now, Vi har vært i Norge 3 dager nå, and because of people like you, og på grunn av folk som dere, we feel at home, føler vi oss som hjemme. we feel loved, and we were proud to present
the amazing and the only democracy in the Middle East. Vi kjenner oss elsket, og vi er stolt av å få lov å presentere og representere det eneste sanne demokratiet i Midtøsten. The state of Israel. Staten Israel. Thank you. Toda. Tusen takk.